Kystpartiet vil være en garantist for at vi ikke åpner Lofoten og Vesterålen for petroleumsvirksomhet. Oljenæringen har vært viktig for Norge og vært viktig for både sysselsetting og for verdiskapning i Norge de siste 40 årene, og vil fremdeles være det i tid fremover. Samtidig så ser vi det at oljealderen er på retur. Vi er nødt til å satse sterkt på andre mulige arbeidsplasser. Der kommer fiskerien, og der kommer alle andre næringer som også tar i bruk kystzonen og de nære havområdene. I en sånn sammenheng så er vi helt avhengig av å ha et godt rykte om et rent hav, og vise både turister og vise de som skal kjøpe produktene våre ute i verden. I den sammenheng så kan vi ikke ta sjansen på åpen petroleumsboring så nært land og i så sårbare områder. Lofoten og Vesterålen er de mest produktive områdene vi har i hele Norge i forhold til matproduksjon, og det er absolutt noen av verdens mest fiskerike og viktigste områder for oppvekst av de viktigste økonomiske fiskebestandene vi har.